President. Utgangspunktet for denne saken Stortingets vedtak 2. desember 2010, som lyder at Stortinget ber regjeringen vurdere muligheten for å opprette en utstilling og et mulig slottsmuseum som kan gjøre slottets mange lagrede kulturskatter tilgjengelig for publikum. Det var det bred enighet om i denne sal. Det ikke noe politisk konflikttema i den forstand. Jeg opplever at forslagsstillerne utviser kanskje bare litt mer utålmodighet i denne saken enn det de andre partiene har hatt behov for å gi uttrykk for. I kjølvannet av dette vedtaket har regjeringen tatt tak i denne saken. Nasjonalmuseet tildelt en oppgave, og så langt det ikke noen grunn til å tro at ikke det blir utført på beste måte med svært kompetente medarbeidere. Det jo en rekke spørsmål og erfaringer som det grunn til å høste før man kan treffe noen endelig beslutning om et slottsmuseum som en fast museum. Og de erfaringene vel det man nå I ferd med å innhente gjennom de utstillingsprosjektene som nå satt I gang, og som skal gå landet over. For det første så det jo grunn til også hensynta slottets egen interesse. Dette jo en selvstendig institusjon som også må I hensyntas I forhold til hva man faktisk ønsker å tilgjengeliggjøre, på hvilken måte og I hvilket omfang. Dertil så det grunn til å også vurdere I hvilken faglig sammenheng det naturlig å gjøre det, altså hva slags type presentasjon som vil være riktig å gjøre. Det en viktig erfaring å ta med seg. Og endelig det også spørsmål knyttet til selve museumsspørsmålet, som både handler om faglig forankring I gjeldende, altså eksisterende institusjoner, men som også hvor man også må vurdere en selvstendig virksomhet og mulig lokalisering for denne. Dette mange spørsmål som krever tid, og som krever ikke minst en erfaringsbakgrunn, eller den erfaringsbakgrunnen som de utstillingsprosjektene som nå går, vil gi oss. Så president, jeg opplever at det en bred politisk enighet I Stortinget om saken, og at det sånn sett at komiteens forslag til innstilling, nemlig at dette vedlegges protokollen, en naturlig innstilling, for så vidt som vi vil komme tilbake til dette, etter hvert som prosjektene skrider frem, og etter hvert som det vil være naturlig å trekke nye slutninger, eller ta nye skritt I retning av hvorvidt og på hvilken måte det naturlig å gjøre utstillingsprosjektene om til mer permanente visninger som et museum.